What's up? Ok, hva har vi gjort med bilen de siste dagene? Og hvordan går det med arbeidet der? Jeg skal fortelle dere kort hva vi har gjort. Det første vi har gjort, vi har vasket. Det er virkelig viktig å gjøre det. Få bort alt fra veggen og gulv og vaske. Se her. Stinky shit. Sånn står det under her. Masse skit. Cleaning day. Woohoo! Skure. Nikk. Vi brukte skurekrem, sånn HP-spray, rengjøringsspray, og vi prøvde alt mulig, men det beste, eller forteste, det gule gøret gikk av, det var faktisk med GIF, grill og ovn. Og vi brukte varmt, rent vann. Vi brukte også børster for å komme mellom forskjellige plasser. Se her, resultatet! Clean. Det andre vi gjorde var å få bort russen, og da måtte vi ha skrumaskin med sånn tilbehør med stål, og en sånn stålbørste, og pusset det vekk. Og snart, når det blir litt varmere, det må være minimum 8 grader ute for at vi kan gjøre det. Det å starte med sånn antirust påføring. Og så etter det, så tar vi sånn lakk på. Men frem til det må vi vente til det er i hvert fall 8 grader, siden nå er det helt inn under, så veldig kjedelig. Yes, så får vi vente oss det. Men vi har bestilt litt utstyr. Hei. Nå har vi fått varene. Vi bestilte på søndag, og i dag er det torsdag. Bare 4 dager. Wow! Utrolig fort. Nå skal vi se hva som er i, som vi skal åpne. Først må vi pakke ned gjennom kontrollen. Mr. V, check it out. Godkjent. Yeah. Vanntank, 70 liter. Takluke. Toilet, very important. Check. Yes, vi har brukt det. Lukter det ikke. Bra. Ja. Og så løser vi sånn. Kjøleskap. Viktig å ha. Yes, looking nice. Yes, good. Okay, what is this? Som vi kalte det. Dagluke. Her har vi en måler som viser hvor mye vann vi har i tanken, og pumpen som pumpes ut. Toaster! Woho! Vi kan toaste brødskiver. Yeah! Dopapir! Woho! Og så er det noe
till toaletter. Yes, var det slutet? Boiler. Yeah. Co robisz, Dawid? Piję aceton i jest dobra bomba.